Ja, jeg har hatt et helt fantastisk liv. Alt hva jeg har opplevd fra jeg var liten og til dags dato, som jeg setter veldig pris på, som gjør det at jeg har hatt et veldig fint, innholdsrikt liv. Jeg valgte jo sykepleie, og det har jeg bestemt meg for allerede når jeg var liten. Vi bodde i Oslo. Jeg var født i Oslo, vokste opp der. Så da jeg var 5 år, så pekte jeg på et sted hvor jeg visste det var sykehus, og sa jeg, der skal jeg gå og bli sykepleier når jeg blir stor. Og det ble jeg. Så det var menighetssøsterhjemmet jeg søkte på, og der kom jeg inn. Det var en kristen sykepleierskole. Vi måtte skrive under på at vi var troende unge jenter som begynte der. Det var 3 års utdanning, og vi lærte både diakoni og sykepleie, sånn at vi kunne gå ut i arbeid også i kirka. Så når 3 år var ferdig, så var det noe som het pliktår. Og det menighetssøsterhjemmet hvor jeg hadde gått og blitt sykepleier, de hadde avtale med Norges Sammisjon om at der hvor de manglet sykepleiere på sine sykestuer og gamlehjem, så skulle de si fra 2 ganger i året når vi var ferdige sykepleiere, så skulle de si nå trenger vi 2 til Karasjok, 1 til Lebesby og 1 til Kautokeino. Så det var menighetssøstre rundt på alle Sammisjonens sykestuer, også nedover i Tysfjord og Troms, Nordland. Og jeg husker som det var i går, den dagen vi står ute i gangen, hele kullet vårt. Vi var ferdige i august 1960. 22 år var jeg ikke enda fylt. Og så skulle vi en og en inn til forstanderen på menighetssøsterhjemmet. Det var øverste sjef, han var prest. Og så skulle vi få høre hvor vi var plassert. Og hun som var inne før meg, hun var fra Ekkerøy, utenfor Vadsø. Og hun kom gråtende ut og roper, jeg vil ikke til Finnmark, jeg har vært i Finnmark hele mitt liv. Nå vil jeg ikke dit igjen. Dessuten så hadde hun fått kjærest sørpå. Så jeg vil ikke dit, og hun skrek. Så sier jeg, bare vent til det blir min tur å komme inn, så skal jeg høre hvor jeg skal, og så skal jeg spørre om jeg får bytte med deg. Jeg kan fære til Karasjok, på sykestua der. Ja, hun trøstet seg nå med det, og jeg kom inn til denne forstanderen, og tenkte jeg må jo være litt høflig og høre hva han sier om hvor han har plassert meg. Eller det var et styre da. Og så sier han at de hadde bestemt, ettersom jeg var født og vokst opp delvis, i hvert fall til 6-årsalderen i Oslo, så hadde de satt meg på Ullevål Havøyby. Det var et sånn distrikt under kirka, hvor det var faktisk som en forløper til det som hjemmesykepleie i dag. Og jeg visste jo godt hvor Ullevål Havøyby var, og jeg så for meg de store gamle husene og de fine gamle fruene som jeg skulle fyke opp og ned trapper og stelle. Så når han var liksom ferdig å snakke, så sa jeg, kan jeg få lov å komme med et ønske? Får jeg lov å bytte med Magnhild? For hun var satt opp på Karasjok sykestua, og jeg har lyst til å reise dit. Ja, det var det jeg sa, at søster Kari, hun ville passe i Karasjok. Men de andre i styret, de sa, vi kan da ikke sende Oslo-jenta til Finnmark. Dette var jo i 1960. De visste vel knapt nok hva Finnmark var, går jeg ut ifra. Men resultatet var at jeg fikk lov å bytte, så når jeg kom ut, så sier jeg til Magnhild, ta det med ro, jeg får lov å reise til Karasjok, og du skal være i Oslo i Ullevål Havøyby. Hun var glad, og jeg var glad. Og foreldrene mine var glad, for pappa hadde da vært som
prestevikar, først i Loppa høsten 44, og måtte evakuere derifra. Og sommeren 45 så reiste han til Nesseby, og hadde Polmak og Sirma også under seg da i sitt prestegjeld. Og pappa sa en gang Finnmark, alltid Finnmark, så han ville så gjerne ha reist nordover igjen. Men så når jeg kunne reise da, så ble jo han veldig glad. Og jeg ser det jo som en gudsledelse at jeg kom hit. For det var jo en opplevelse på den tid å komme hit. Jeg kunne et par ord på samisk, fordi at evakueringstida så var det kommet samer ifra Lebesby og ifra Billefjord, Kolvik, til en folkehøyskole på Toten. Og der var mamma husmor, og pappa var husfar. Og der, de barna som kom, de kunne jo ikke noe norsk. Så de snakket samisk, og vi snakket norsk, og så snappet vi opp litt av hvert vårt språk. Så jeg kunne det når ungene ville ha mer kjøttsuppe, så ropte de «Empomali, bergomali, empomali». Og så, hvis de hadde vondt noe sted, eller var redd, så det lærte jeg også der. Så når jeg kom hit opp, så følte jeg meg jo rimelig dum, rett og slett. Når ikke jeg kunne snakke med pasienter som vi fikk inn. De på gamlehjemmet, de var faktisk ikke samisktalende, de fleste. Et par var det. For den tid så bodde alle de gamle hjemme. Og vi måtte, for å få fullt belegg og for å få inntekter, så måtte vi jo ha pasienter. Så de var fra Kåfjord og Porsanger og rundt omkring ifra. Men vi hadde et par som var her, et par damer som var herifra. Og det var de som var mine samisklærere. Og det de lærte meg, det var å synge salmer. Jeg fikk se i salmageriet første dagen. Andre dagen fikk jeg kikke litt. Tredje dagen måtte jeg kunne utenat. Og jeg skulle også lese fra postillen. Og de konkurrerte om hvor jeg satt og leste mest, hvilket rom jeg var på. Og jeg leste, og forstod jo ikke noen ting av det jeg leste, men jeg lærte i hvert fall å lese. For de korrigerte meg. Og så spurte en av jentene, «Å ja, da er pappaen jeg da?» «Ja», så sa jeg har vært pappajente hele mitt liv. Så det var min forståelse av pappa Neida. Men jeg forstod jo etter hvert som jeg lærte litt mer at det betydde at jeg var prestejente. Og det var jeg jo da. Født og oppvokst i Oslo, bodde i Sørkedalen og på Bekkelaget. Der var jeg døpt. Og så flyttet vi til Toten og etter hvert til Trondheim. Beistad var pappa prest, og i Malm. Og Sømna på Sør-Helgeland. Og der var mamma og pappa til de døde, og de er begravet der. Så dit drar jeg et par ganger i år. Jeg kjører til dagsdato, så har jeg kjørt nedover, stelt på grava og besøkt gamle venner av mamma og pappa og av meg selv. Men de begynner jo å bli gamle etter hvert, de her, så det er litt om å gjøre å ferdig dit av og til, sånn at de får, at vi kan sitte og snakke om gamle dager. Men da jeg kom hit og begynte her, så var jo alt veldig spennende. Da var det snowmobil som gikk rundt, for det var jo ikke veier annet enn til Lakselv. Jeg
kom med hurtigruta til Hammerfest og buss fra Hammerfest og hit. Så tok jeg snowmobil for å se meg om i bygda og i Finnmark. Så jeg tok snowmobilen som gikk til Sjurshavre, korresponderte og gikk videre til Masi, og så drakk vi kaffe og pratet der, og så var det snowmobilen tilbake igjen. Likedan opp til Beivarskedet, og opp til Helligskogen opp i Angeli, Anajokka. Til Valjok, der gikk det om vinteren buss på Elveisen, som kjørte på land i Polmak og fortsatte til Vadsø. Og jeg ville se bygda og se hvor husene var, sånn at når vi fikk pasienter, så kunne jeg liksom se og forstå hvor de kom ifra. Og oppe i Gjergul for eksempel, 3,4 mil herifra mot Sjurshavre, det var jo ikke strøm oppover der, så sto det en elektrisk komfyr på kjøkkenet. Så sier jeg, har dere eget aggregat eller noe sånt? Nei da, men vi får da vel strøm en gang. Så da var det lurt å ha en elektrisk komfyr som sto og ventet på det. Og det at takk og pris har hatt Guds styrelse gjennom hele livet. Han har vokta meg for å falle utfor stup som jeg var i dumhet nær for å ramle utfor, så har han halt meg inn igjen. Og jeg ser jo nå som jeg oppi årene, så ser jeg jo hvordan han har styrt med livet. Det at jeg kom til Karasjok og ble kjent med han som ble mitt livs store kjærlighet. Vi ble gift og fikk 3 barn. Han var herifra, men han var også vokst opp, selv om foreldre og søsken var herifra, og småbruker og kafé hadde svigermor. Så brukte de mye norsk i hjemmet. Så det ble mye norsk i vårt hjem også, etter hvert som vi fikk barn. Etter 4 år så reiste hun som hadde vært helsesøster, og så sier distriktslegen, kan ikke du, Kari, begynne som helsesøster? Jeg må ha helsesøster. Og det takket jeg ja til. Søkte og fikk den jobben, og da fulgte det leilighet med. Og det var i 1964, og da kunne Nils Adolf og jeg gifte oss. For da hadde vi hus. Og da fikk jeg reise rundt, for den gang så reiste jeg som helsesøster rundt og vaksinerte barna i hjemmene, ifra de var spedbarn. Og når nye barn ble født, så reiste jeg på hjembesøk, veide og målte og pratet med mor. Så når jeg selv jeg gikk jo på helsesøsterskolen et år, før vi fikk ungene. Så da vi fikk barn, så måtte jeg jo ha de med i tur og orden, alle 3. For at de skulle jo ha sin melk og mat i løpet av den tida jeg var borte. Og da var det med snowmobilen oppover mot Sjurshavre og oppover Anajokka og til Flyttsamer oppi mot Beivarskedet. Til Valjok så var det vei 2 mil, og derifra så var det enten den her bussen, eller om sommeren så var det elvebåt, eller til fots. Så etter hvert så kom det jo vei der også. Så barna har vært med. Han eldste var født i 67, om vinteren. Og jeg husker enda jeg tenkte jeg må nå ha verdens beste jobb. Tenk, jeg kan kjøre ut, jeg har barnet med, jeg kan stoppe ved en bekk og vaske han i kaldt, fint fjellvann og skifte tøybleie på han og amme han i bilen og kjøre videre. Og så var det litt verre med hun nummer 2, for hun var født om sommeren. Så da var det vinter når hun var baby og skulle være med. Da var det å ta henne på akebrett og
dra henne ut på Nessan i skinnpose. Og da satt gjerne mor og jeg, når jeg hadde gjort det jeg skulle som helsesøster, så satt vi med hver vår baby ved brystet og drakk kaffe og kunne fortsette samtalen. Så de årene som helsesøster der, de ser jeg på som helt uvurderlig. For altså når jeg kom i de her hjemmene, så traff jeg selvfølgelig barn. Det kunne være skolebarn som var hjemme. Det var jo gjerne mor og kanskje far også var hjemme. Og det var gjerne noen besteforeldre i samme huset, for de bodde hjemme. Det var derfor det ikke var så mange samiskspråklige på gamlehjemmet i Karasjok. For de bodde hjemme. Så jeg fikk jo noe veldig god innsikt i de her hjemmene, som kom til nytte når jeg da kom på skolen som skolehelsesøster og traff barna igjen. Så visste jeg hvordan det var hjemme med søsken og besteforeldre og foreldre. Så de årene, de var også med å berike utrolig godt. Så når jeg hadde vært en 10 års tid som helsesøster, så slutta jeg, for jeg skulle såkalt være hjemme når han yngste ble født i 74. Men det gikk jo ikke lang tid før de kom fra sykestua og spurte om jeg kunne komme og ta vakter. Så da hadde jeg barna med på nattevakt, hvis ikke Nils var hjemme, og tilbake om morgenen. Men ja, så det gikk noen år at jeg fortsatt da var det kommunen som hadde overtatt sykestua. Og da var det mangel på sykepleiere, for da hadde ikke de avtale med Sammisjonen om at hvert kull 2 ganger i året, så kunne Sammisjonen si nå trenger vi så mange sykepleiere, og hvor man trengte, og så kom de. Sånn avtale hadde ikke kommunen. Og den dag i dag så sliter kommunen med å få nok sykepleiere. Og det at jeg ikke kunne språket da jeg kom, det var veldig sårt. For jeg husker den første høsten jeg var her. Jeg begynte på jobb 1. oktober 1960. Så var det ikke lenge etterpå, så på grunn av høstflyttinga, så var da var det regn og pulk. Det var ikke skutere enda. Og da kom de en familie på døra på sykestua, og de gråt og var veldig lei seg. Så jeg skjønte at noe trist hadde skjedd. Så fikk jeg jo heldigvis de jentene som var ansatt der for å jobbe sammen med oss, som var herifra, og samisktalende, og de forklarte at de hadde fått dysenteri på turen, og en av barna var død, en gutt på 12 år. Og der sto den mammaen og pappaen og søsknene, og jeg sto der og kunne ikke si et trøstens ord. Der og da så bestemte jeg meg for at jeg må lære å kunne snakke og kommunisere. Det her går ikke. Da måtte jeg bruke tolk den gangen, men etter hvert så snappet jeg jo opp ord. Men det var jo mest, holdt på å si, med ord som hadde med kroppen å gjøre. Og jeg husker jeg lå også med min bibel, gjerne etter at jeg var ferdig på vakta, så lå jeg med min norske bibel og så en samisk bibel, og så tok jeg ord for ord. Men jeg lærte jo ikke vanlig daglig tale på den måten. Så jeg har ikke fått noe sånn utdanning i det, men det var vel naturmetoden
Så når vi hadde egen barnestue med masse unger, de gråt om kvelden og ropte på Etni og Archie. Så husker jeg brukte å gå inn, og så hang jeg over gjerdet på senga, for det var jo sånne gjerdesenger, grind. Og så la jeg hodet mitt på puta att med barnet og holdt rundt det, og så spurte jeg Leko Bavchas, Gokule Bavchas, Ago Kucha, Ago Boikit, Mane Kjerrotan. Så det var sånn det begynte min samisk utdanning. Så jeg bruker ofte også å si til de som var barn den gangen, som nå nærmer seg pensjonsalder, så sier jeg det var dere som lærte meg samisk. Fordi at jeg hadde jo også et par stykker, hun ene er nå død, men han andre lever. Og de lærte meg det helt forfra. Mo namale, søster Kari, mido namale. Så det var pedagoger, og kunne liksom starte forfra hvordan jeg skulle presentere meg og komme i kontakt med folk. Så, og jeg var jo også noen år i hjemmesykepleien, og da var det jo eldre jeg hadde. Da tørte jeg å snakke samisk. Så når jeg da hadde kjørt rundt i bygda og vært hos dem da, og jeg skulle møte Nils, han var på trygdekontoret, og vi skulle kjøre hjem for dagen, så da fortsatte jeg gjerne å snakke samisk, for da hadde jeg snakket på min dårlige grammatikk, løse samisk, hadde jeg snakket da hele dagen. Så jeg forstår jo, men i og med det at jeg ikke har fått noen sånn grunnutdanning i det, så er jeg rimelig flau. Jeg skjemmes at jeg har bodd her så lenge. Nesten hele livet, og knappe 22 når jeg kom. Og at ikke jeg snakker det flytende. Men sånn er det bare. Jeg får bare innrømme for meg selv at hadde jeg skrudd tida tilbake, så hadde jeg jo bedt om å få en ordentlig opplæring. Og i dag er det jo mer muligheter enn det var den gangen på 60-tallet. DSF hadde nok men jeg fikk en stensil kopi av samiske ord. Men altså i hvilken sammenheng og hvilken bøyning de skulle være i, det lærte jeg jo ikke. Så det går på det medisinske og ja, det religiøse, kan du si. Altså, når jeg hører andakter og sånn, jeg hører jo mye på radio DSF, der lærer jeg mye. Anders Jesara som tolk, og hun Ellen Sara Sandvik som tolk, så hører jeg hva de sier, og hvordan de tolker. Ja. Så da lærer jeg mye. Og jeg er veldig glad når jeg prøver selv også å forstå det som blir sagt på samisk i radio DSF. Men at jeg har opplevd så masse, det takker jeg jo min Gud og skaper for. Og ser veien han la ferdig for meg. Helt ifra jeg var liten. At jeg skulle bli sykepleier, at jeg kom på mensøsterhjemmet, at jeg kom hit. At jeg fikk den mannen jeg fikk. Han var håndplukket av Gud, det brukte jeg å si. Han var den snilleste, peneste og klokeste mannen i hele bygda. Og at alt det jeg liksom har fått
treffe av folk her, og bli kjent med og bli glad i. Så da Nils Adolf døde for 17 år siden, så hadde jeg jo godt kunnet tenkt meg å flytte til Helgeland. For sjøen har vært et savn, og er et savn. Men i og med det at jeg kan kjøre til Helgeland et par ganger i året, og sjøen er jo ikke lenger unna enn til Lakselv. Så kjører dit og lukter sjø av og til. Ser utover sjøen.